skolen. Oi. Kødden. Aggressiv. Kommer ikke opp. Se der, ja. Se, han biter etter meg. Ser du det? Ja, nå. Nå var det fart i. Ta den. Nei, hva er det du skal tulle med nå? Skal ikke tulle. Ser du det? Det var veldig mørk. Går de nå? Den er ikke farlig. Den er ikke farlig. Nei, er du dum? Skal vi se, sånn. Prøv å ta et bilde av den i stedet.